morgen. Pia driver og gjør seg i stand. Hun skal på startkurs. Mens jeg har lagd en liten sånn snack-ting som hun skal ha med seg på kurset. Hun driver og gjør klart en te som hun skal ha med seg. Dette er orange black tea. Yay. Og så skal jeg vise dere hva jeg har pakket til snacks. Når jeg sier snacks, så mener jeg selvfølgelig en sånn liten lunsj-type ting. Hun skal ha med seg en av disse pæredrikkene som vi kjøpte, eller som jeg kjøpte på Eurocash i Sverige. For å se hvordan den er. Og så har jeg også skjært opp en pære og lagt opp i litt ruer opp i en sånn boks. Så det her skal hun få med seg i dag. Da har jeg gjort det som jeg synes er morsomst med mandagen, egentlig. Det er å gå gjennom reklamebladene som kom i posten, og så driver jeg ut de tilbudene som ser bra ut for meg. Eller for oss, da. På Coop Extra så var det 15 kroner for mango. Og granateple da, men det var mangoen jeg tenkte på, så jeg bare, yay. Så på Europris så hadde de ganske bra tilbud på mini-sjokolade og Haribo Mini. Og jeg tenker, nå kommer Halloween. Jeg vet ikke om det kommer til å komme noen på døra her, men det er greit å ha noe likevel. Og sånne ferdigpakka ting synes jeg egentlig er best. Så jeg synes ikke det her var så ille. Så la vi ut den. Så på Spar så har de Julius favorittbrød til 1990. Og det brødet var veldig godt. Pluss at det fyller tre kaker på grovhetsskalaen. Noe som er veldig bra. Så da tenkte jeg det at veldig greit. Så på Nille så har de nå 50% på vintertekstiler, og jeg så på det pannebåndet der når jeg var på Mossbukten på lørdag, og syntes det var veldig fint, og nå koster det bare 25 kroner, så da tenkte jeg at jeg skulle dra innom oss og få tak i et sånt. Og så også i Coop Extra-magasinet så var det to oppskrifter som jeg syntes så veldig gode ut. Det var kjøttkaker med sydlandsk vri, og pasta med laks. Så da, unntatt ertene, så ser den her veldig god ut. Så da får jeg kutte ut ertene og ta det med noe annet. Så det var ukas, i hvert fall, de reklameavisene som kom i dag. Så får vi se, det kommer jo flere i morgen og onsdag og torsdag sikkert også. Så da går jeg gjennom de også. Nå skal jeg dra og kjøre Pia, men først så vil jeg vise dere at jeg har ryddet kjøkkenet. Den kjøkkenbenken her er nå ryddet for første gang på, hva da, et halvt år eller noe, eller? Så vi nærmer oss apartment tour, folkens. Hallo! Jeg har ikke vært med i vloggen hittil i dag. Jeg har vært på startkurs. På startkurs i dag så hadde vi om stress. Noe jeg vet litt om, altså. Stressa du, ja? Ja, jeg blir visst det. Jeg hadde mitt aha-øyeblikk, nei da. Absolutt ikke noe aha-øyeblikk. Visste at jeg stresser, og at jeg blir fort stresset og sånne ting. Det er en grunn til at jeg endte opp med stresshodepine. Men det er på en måte greit å sortere det litt, er vel egentlig det vi gjorde. At man sorterer årsakene til at man blir stresset, hva man kan gjøre for å da forhindre stress. Jeg må bare... Det ble plutselig så veldig mye folk som du kunne se som jeg drev å filme. At på en måte det at, for at hvis man er stresset, så har man kanskje en tendens til å spise mer, eller man har da en tendens til å spise mindre, eller sjeldnere da, fordi at man føler liksom, å, jeg må kutte ut det måltidet her, for det har jeg ikke tid til. Og så spiser du da mer når du først spiser, og så er du på en måte inne i den der syklusen, er det det heter? Som man ikke... Ja, onde sirkelen, det var det ordet jeg prøvde. Sirkelen, det er mensen dine. Ja, ja. Så det er på en måte viktig. Og så lærte vi litt om hva som skjer med kroppen når du er stresset. Det er liksom det å hensiktsmessig stress og uhensiktsmessig stress. Og hensiktsmessig stress er jo på en måte det som... Det er i de situasjonene der du har lov til å være stresset, da. Eksempelet som jeg brukte i dag var hvis du møtte en bjørn i skogen. Da får vi lov til å være stresset. Og jeg bare, jo takk du. Jeg vet ikke om stresset er riktig ord du skal bruke der, men det er greit. Men så er det liksom da hva som skjer med kroppen, og det at på en måte når du er stresset, så lager du jo
kortisol, eller var det det som du ikke var? Jo, kortisol, ja. Du... Kortisol? Ja, er det ikke det det heter? Kortison? Nei, det er noe annet. Men jeg vet ikke, jeg kan jo ikke stress. Nei, det er kortisol. Okay. Som da, og det har på en måte negative bivirkninger da, hvis du har mye kortisol. Som kan da blant annet gjøre at du får en dårligere forbrenning og sånne ting. Men det er jo på en måte, det er jo derfor du ikke, når du lever med stress, så er det jo en negativ ting på en måte, fordi at da har du det stort sett hele tiden. Men for eksempel i en bjørnesituasjon da, så tenker du ikke så veldig mye på, nei, nå går forbrenningen min ned, for det er ikke på en måte, det er jo ikke en prioritet der og da. Så ja, det er et ekstremt eksempel å bruke, liksom det at... Det er bare 8 grader ute, gutta, ta på dere genser her, eller? Han ene hadde på seg genser. Jo, men han mener ikke t-skjorte, liksom. Så det var det som var tema i dag, pluss at det var sånn brukerpanel, noe som vil si at det kommer 2 stykker som enten har vært på sånn opphold, eller som har blitt operert, som kommer og prater litt. Og jeg synes det er veldig, veldig fint å høre andre sine erfaringer. Altså, nå er jeg i den posisjonen at jeg kommer ikke til å forandre mening om hva jeg skal gjøre. Det er mange på kurset mitt som har gjort det, som kom dit og liksom var sånn, å, jeg skal opereres, som nå sitter og at nei, jeg har lyst til å dra på et opphold i stedet. Jeg kommer ikke til å gjøre det, for jeg vet at jeg må ha operasjon, eller så går det ikke. Men det jeg synes er synd er at vi ikke får høre fra noen som har tatt sleeve-operasjon. De eneste som blir invitert til å komme og prate, som er opererte, er gastric bypass-opererte. Og jeg synes det er så synd at de ikke har inkludert begge deler, fordi at det er ikke alle som kommer til å bli gastric bypass-opererte. Det er noen som tar gastric sleeve, og alle bor ikke sammen med en som har tatt gastric sleeve-operasjon. Så oddsen skal de da, ikke sant, hvorfor de kommer og prater om dette her, er jo for at vi skal lære, altså det kommer folk som ikke nødvendigvis bare har positive erfaringer om det, men det er jo for at vi skal vite om begge siden av samme sak, men hvorfor får vi ikke vite om sleeve? Og nå sier jeg vi, altså jeg vet jo om det, men igjen, alle bor ikke sammen med en som er sleeve-operert. Så jeg synes det er veldig synd at de ikke har inkludert det i brukerpanelet. Og det har jeg veldig lyst til å si fra om, for jeg synes liksom det at... Ja, men du får jo sånne, er det neste gang som er siste gangen deres? Ja. Ja. Da skal dere jo skrive sånne evalueringsskjema og sånn. Og okay. Der er det sånn tilbakemeldinger eller kommentarfelt, og der kan okay. du skrive det. Ja, for da kommer jeg til å skrive det, for at vi får liksom høre, vi har nå fått høre fra 3 forskjellige stykker, eller 3 forskjellige personer som har vært på NIMI da, som er et av disse oppholdsstedene vi kan dra. Og jeg synes det er veldig fint å høre fra mer enn en person fra samme sted, fordi at som regel altså, en kan ha en kjempefin opplevelse. Men når det blir 3 stykker, hvorfor kunne vi ikke da bytte ut den ene der med en som var sleeve-operert? Og det synes jeg er litt synd. Selvfølgelig nå, det kan godt hende at jeg hadde drit i en lang marsj i det hvis jeg hadde sittet, nei, jeg skal gastric bypass opereres, så kan det jo hende jeg hadde tenkt litt annerledes på det, men jeg skal jo bli sleeve-operert, og det har jo jeg valgt fordi at jeg vet såpass mye om det fordi Guru er det, men det er jo ikke alle som vet det, så hvordan skal de kunne ta et valg mellom bypass og sleeve når ikke de får noen informasjon om sleeve? Det er poenget mitt. Det er veldig lange poenget mitt. Ja, men jeg satt jo og tenkte akkurat det samme. Det var jo derfor jeg var veldig sånn at jeg ville ha gastric bypass, fordi at det var det jeg hadde lært om, det var det jeg hadde hørt folk snakke om. Ja. Og når de da sa til meg at det var en sjanse for at jeg ikke kunne få det, med tanke på hvordan det så ut inni meg etter de andre operasjonene og sånn, så fikk jo jeg litt sånn panikk egentlig. Mm. Fordi at jeg bare, ja, men jeg vet ingenting om sleeve, jeg, og så skal jeg liksom, hvorfor vil jeg ha den da, liksom? Ja. Men det ordnet seg jo da. Ja, så det er jo det som er, det er det som er synd, og det er det som er synd med at man ikke skal liksom ta med alt.
Men det var startkurs i dag. Neste gang, som Guro nevnte nå, er siste gangen. Og det kommer til å bli veldig, veldig trist. Fordi at det er en herlig gjeng med mennesker jeg sitter sammen med hver mandag. Men vi har jo heldigvis Facebook-gruppa vår, så det er jo ikke det at man aldri skal prate med dem igjen. Men det er den der lille tryggheten med at man kommer sammen hver mandag og ser hverandre og kan snakke og liksom sånne ting. Men det er litt rart å tenke på at 10 uker er overalt. Jeg vet ikke helt hvor det ble av de 10 ukene, men de er nå over snart, så da er det bare å vente. Nå er det jo sykehusstreik, så alt av sånn, hva heter det? Vet ikke. Henvisninger og sånne ting til kirurgene har stoppet. Det har stått stille ganske lenge, så det er jo mange før oss som skal ha henvisning før vi på en måte får det, men sånn skjer når det er streik, og det er absolutt ikke noe jeg sitter og er irritert for, men det er bare sånn saken er. Nå har de to legene som jobber på overvekstklinikken har vært i streik ganske lenge. Nå har en av to kirurger gått ut i streik også, men så lenge legene er i streik, så er det ingen som kan henvise til kirurgene. Så vi har litt venting foran oss, men det er vi vant til. Vi har jo ventet så hittil, så vi kan vente litt til. Operasjon blir det uansett. Jorda har kommet til Rusta. Det er koselig, men det er fortsatt bare oktober. Da er jeg ute av huset igjen, gutt. Bestefar ringte, for bilen til bestefar stoppet i går, og måtte taues til verkstedet. Det er jo ikke morsomt. Og nå hadde den fått en telefon om at bilen var ferdig. Så vi fant bilen hans som står... Eller ser den ikke, men han står... Der, cirka. Så kjørte vi først til feil verksted da, selvfølgelig. Vi kjørte til verksted ved siden av der han hadde bilen sin. Men de guida oss til riktig. Så nå er han inne og forhåpentligvis får bilen sin. Sånn at han slipper å være uten bil i noen flere dager. Bestefar føler seg veldig, hva skal jeg kalle det, jeg tror han liker ikke å være uten bil, for da føler han ikke at han får gjort noen ting. Så, pluss at han hjelper søstra til mormor ganske mye, med liksom handling og sånne ting, så han liker ikke å være uten bil, og det skjønner jeg. Så forhåpentligvis så får han den nå. Pia og jeg var innom Ops i stad. Vi tenkte bananer, og Pia tenkte smørost, og så ble det et par ting ekstra. Det ble litt Halloween streamers, fordi vi skal jo ha Halloween-festen 29. Og så, eller vi, den festen skal være hos det, men jeg og Pia som arrangerer den. Så kjøpte vi snacks-gulrøtter, så fant jeg smørbar blåmuggost, ja takk. Det kostet også 20 kroner, så fikk du da lammekjøttdeig, så dem skal vi legge rett i fryseren, og så kanskje vi finner på noen morsomme oppskrifter med dem. Så kjøpte vi da, som sagt, bananer. Så tenkte vi mer kokt skinke. Og så fikk jeg meg en ordentlig joggebukse. Den her kostet 150 kroner. Men det har jeg savnet, for alle de jeg hadde før, de er jo alt for store, så de ser litt sånn rart ut. Så da fikk jeg meg den. Og så, til 10 kroner, så kjøpte vi Kellogg's Frozen Icy Snowballs and Snowflakes. Som bare sånn, det er fullkorn da. Men det er sikkert veldig sånn, det er en kjapp og enkel frokost, så det er jo greit. Hva gjør du? Jeg skriver blogginnlegg. Om hva da? Om startkurser. Vi sitter også og planlegger november. Det gidder jeg ikke å vise dere så mye, for da får dere se alle videoene vi har tenkt å legge ut i november. Vi skal også etterpå planlegge Vlogmas. Vlogmas. Den satt langt inn, eller? Ja, plutselig så ble jeg skikkelig forvirret om det var Vlogmas eller Vlogmas. Men ja, vi skal planlegge Vlogmas, for den må vi begynne å filme snart. Så masse planlegging. God natt, folkens. Nå er det kvelden her, og vi skal gå og legge oss. Nå har vi planlagt alle Vlogmas-videoene. Så nå er desember klar. Så det blir bra. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag. Og ja, så ses vi i morgen. Natta!